Og dregen Bjarne Bogrud bakkar ut i hverdags rike. Der skal han gå igjennom at det vonde han har drømt. En sitt så bratt i nakken og ser ut i tomme lufta. For siste gang han snudde seg var Bogrudbakken gjemt. Kista bak på kjerra som snekker seg på sløyden, der har han årlagt rene klær og liten passe på. Og ikke flyge finnkjær slik at høla blir for store, så derfor har han sendt meg både knapper, mål og tråd. Og fara som har sagt at han best nytte røkte og lært den oss det går av og får reparert en sko. Men først og sist formant om å ikke drekke drammer, i alle fall bare nyttårskveld og aldri mer enn to. Sorg og savn. Ja, som et røst av tida kjem, så har han med seg i kista en belgisk brøkken to rader. Det hjelper sorg og